Takk, president. Ja, det er gledelig å se at statsråden setter pris på å komme til Stortinget og diskutere dette, og det er også kjekt å se at det er så mange som deltar i debatten, for det er jo ingen tvil om at dette her er en viktig debatt. Jeg tror for mange av de som er ungdommer i dag og skal ta valg, så er jo fleksibilitet og karrieremuligheter ganske viktig. Og det er jo derfor vi i Høyre har vært ganske kritiske til at den senker kravene, og at den reverserer ordninger uten at den har noe nytt som står klart. For det blir et vakuum, og det blir et tomrom. Og vi har ganske mange lærerspesialister i skolen i dag, som for eksempel er endringsagenter, og sørger for bedre undervisning i klasserommet, men dette arbeidet stopper opp. Så jeg håper at det også blir en viktig del av den videre debatten. Og så er det offentlige ordskiftet utrolig viktig, og der deler jeg statsrådens betraktninger, og jeg tror vi som er i denne salen også har et ansvar for å bidra til det. Og da handler det også om å ha en felles virkelighetsforståelse. Der er flere som har tatt ordet for at en må snakke opp læreryrket. Og det sammenfaller jo med mitt inntrykk etter å ha besøkt en del lærerutdanningsinstitusjoner og spørt eleverne hva skal til fra vår side for at det skal være flere som velger den retningen som dere har valgt. Og samtlige har etter betenkningstid svart dere må begynne å snakke opp yrket vårt. For de har valgt retningen fordi de ønsker å jobbe med barn, og fordi de ønsker å utgjøre en forskjell. Noen av de motiveres av arbeidstidsordninger, som gir mulighet for ferie samtidig med familien i en litt større utstrekning. Andre fikk tent lærergnisten allerede i sitt eget møte med en lærer i klasserommet. Og dette her er jo dessverre en del av historiefortellingen som sjeldent når debattflatene. Derfor mener jeg at vi som politikere også har et ansvar for å avlive noen av de mytene som er der ute. Og lønn er jo en av disse, som for eksempel startlønnen til nyutdannede lektorer, som også har snakket om her i spørretimen tidligere. Og det er en utfordring når tal fra Kunnskapsdepartementet viser at 70% av ungdommene tror at startlønnen for lektorer er rundt 500 000, når han faktisk er nesten 600 000, ifølge Utdanningsforbundet og KS. Dette viser oss at den offentlige debatten trenger nyanser, og derfor håper jeg jo at statsråden også vil bidra, at vi sammen med Utdanningsforbundet og andre aktører kan snakke om viktigheten av å bli lærer og fremsnakke verdien av læreryrket. Og det åpner jo også leder av Utdanningsforbundet opp for i Dagsnytt 18 for en tid tilbake, der det samme var tema. Så er det viktig med skoleeiere som har et særlig ansvar for å legge til rette for at skoleledere og lærere har de rammene og oppfølgingen de trenger for å jobbe strategisk og godt med kvalitetsutvikling. En kan utdanne så mange lærere en bare vil, men det hjelper ikke hvis de raskt forsvinner ut av skolen. Så skoleeiere må også sørge for at læreren har karriereveier og muligheter for videreutvikling. Jeg synes det er veldig bra at en jobber med å styrke lag rundt eleven, for det tror jeg blir veldig viktig i tid og fremover. Det er jo et samlet storting som har vært sagt at det er viktig. Men jeg håper at statsråden kan bli med på den jobben det er, og så snakke opp den læreryrket og den jobben du faktisk får etter 5 års masterutdanning i den retning.